Inneklima er viktig. Vi som drifter av bygg merker med en gang hvis det er at kunden er misfornøyde. Inneklima er veldig viktig både for produktivitet og trivsel. Ikke inneklima på plass, så får du veldig fort klager fra leietakerne. Klimatak er den løsningen vi har valgt på flere av våre kontorbygg, og som har gjort oss gode erfaringer med gjennom årenes løp. Klimatak er et modulbasert ventilasjonssystem. Du skal ikke legge merke til klimataket. Det er en veldig stillegående, behovsstyrt løsning. Når du kommer opp i kontorene, så merker du det. Sant? Du merker at her er det god luft. Gjerne i det du kommer inn i et rom, så hører du at det fungerer, for det sier klikk. Så kommer det opp. Begynner ventilasjonen å fungere.